vi har lovet fine gjester. Det løftet skal vi holde. Velkommen til Frode og Eileen Visnes. Takk for det. Vi skal bli litt kjent med dere og det arbeidet som dere står i. Så dere må bare først fortelle oss hvem dere er. Ja, Frode, som sagt, har... Ja, jeg har jobbet egentlig veldig mye som tømrer. Jeg har gjort alt mulig egentlig gjennom mitt liv, som jeg i dag får muligheten til å bruke i det arbeidet som vi står i. Og vi jobber her for Hjerte for Israel, pinsebevegelsen sitt arbeid. Så vi har masse å henge fingrene i, kan jeg si. Ja. Og du, Eileen, hvem er du? Ja, hvem er jeg? Heter Eileen, ja. Fembarnsmor. Bodd det meste av mitt liv i Bergen og i Oslo-området. Helt til Gud kalte meg til å reise til Israel. Når jeg gifta meg med Frode, så visste jeg at vi kom nok til å havne her en dag. Vi fikk vente 25 år, og så er vi her. Ja, og nå må dere fortelle oss, hva er Hjerte for Israel? Hjerte for Israel er en organisasjon som har eksistert siden 1946. Som man sier på engelsk, boots on the ground. Det var i 1948, før Israels uavhengighetserklæring. Da var det sykepleiere som det var mangelvare på. Det sendte vi da ned hit for oss å jobbe, og da kom de ned til Haifa. Vi er etablert i Jerusalem, i en forstad, kan vi vel si, som heter Mevaseret Sion. Og der har vi da et hus som er vår base. Men vi jobber på et sykehus, eller rett og sagt, det blir på en måte to sykehus, men under samme paraply. Det er Eitanim og Kfar Shaul. Og der er det også på Eitanim et barnesykehus. Så vi har jobbet praktisk med dem i 27 år, faktisk. Ja. Og hvordan er det å... Hvordan har det vært å reise fra Norge og komme hit og bo i Israel, sånn som dere gjør? For dere er volontører her. Volontører. Ja. Ja, det var jo spesielt å komme ned når vi kom ned under koronaen. Altså, landet var helt stengt. Vi var faktisk det eneste som fikk lov til å komme inn i landet. Så det var jo en opplevelse i seg selv. Være her og virke her. Det er veldig stas å få ned mennesker fra Norge som vil være med og bidra. Og hjelpe oss og velsigne det jødiske folk med praktisk arbeid. Vi bruker ikke så mye energi på å prate om Jesus, men vi tenker at Jesus gikk omkring og gjorde godt. Vi vil også gå omkring og gjøre godt. Og om mulig, ikke bruke ord da. Så vi gjør mye praktisk arbeid, både med å jobbe inne på avdeling, og med praktisk arbeid ute, med å bygge, vedlikeholde, male, mure, snekre, beise og hagearbeid. Det er altså dere er handy. Ja, det er vi. Ja. Vårt arbeid handler om å gjøre hverdagen til pasientene bedre. Vi jobber på et mentalsykehus. Det har egentlig på en måte vært i den bakre rekken når det gjelder å få en enkel hverdag. De sliter veldig mye, det er mye traumer. Det er jo ikke bare jøder heller, det er arabere. Mm. Vi jobber også blant arabere, så det er liksom, du kan nesten si at det er halvt om halvt. Vi er der for å gi dem en bedre hverdag. Det handler om, å velsigne landet, velsigne folket. Sist vi møtte dere, så var det dere som var på besøk hos oss i vårt studio i Bergen. Nå er vi på besøk hos dere i deres nye hjemby i Jerusalem. Da var det litt dramatiske omstendigheter. Fortell om det som skjedde den gangen når vi intervjuet dere. Ja, vi sto og jobbet i det som vi da har kallet for dyrehagen, eller terapidyrehagen. Vi hørte en alarm gå. Og så var det litt sånn, hvilken alarm er det nå? Fordi at det er forskjellige alarmer som går med ulike tidspunkt. For det er sånne minnedager for eksempel Holocaust eller sånne ting. Så vi hadde jo hørt alarmer før, men det var ikke sånn at vi da tenkte på at vi må springe noen steder og gjemme oss liksom. Men det var noe annet med den alarmen, så vi rakk egentlig å si, Gud hjelp oss. Og så smalt det.
Og det var altså det var en eksplosjon vi ikke har vært ute for før. Mm. Og vi hadde ikke noe sted å søke tilflykt heller. Så vi sto inn i et dyrebure der, og når det smalt, og så var det sånn, hva var dette? 200 meter cirka fra der vi sto, så smalt det. Og hadde det ikke vært for at raketten traff neder for oss, så tror jeg vi kanskje hadde merket litt mer til det, for å si det sånn. Men det beskytter oss. Så, men det satte litt spor. Jeg må si det. De fire første rakettene som ble sendt akkurat til den krigen, de havna rundt oss. Så det er litt spesielt å stå at det bom, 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 bom rundt deg, og flammene står og alt mulig sånt. Det er jo ikke dagligdags. Du er vant til, du er ikke trenet til dette. For det vi opplever som kommer hit, og som har reist hit i mange år, er jo at det er trygt å være i Israel. Ja. Og så hender det at det blusser opp, og den gangen var det Hamas som skjøt raketter, og da er hele samfunnet i beredskap, og det er tilfluktsrom og så videre. Hva gjorde det med dere å få oppleve det sammen med israelere? En ting er å lese om det hjemme i Norge, men så er man midt oppi det og ser de folkene som bor her, hvordan de må forholde seg til å respondere på den trusselen de står overfor. Jeg må jo si at jeg blir veldig imponert av det jødiske folket. De er så utrolig trenet og så reflekterte. De vet at de lever i en setting der de kan bli angrepet hver dag. Allikevel så klarer de å leve et godt liv. Men når det skjer noe, så vet alle hvordan de skal agere. Og det gjør at jeg føler meg jo tryggere her enn om jeg skulle ha vært i Bergen og noe sånt skulle skjedd. Ja, er vi trenet i Norge da til sånne ting? Nei. Men her er alle trenet, reflekterte, veldig omsorgsfulle. Så når dette her skjedde, alle kom i løpende av vakter og betjening, liksom at det går det bra med dere. Og så begynte de å undervise oss hvordan vi skulle oppføre oss resten av perioden, om det skulle skje noe mer. Ja. Det vi ikke hadde fått med oss var at det var kommet en trussel. Så vi var ikke klar over det. Så nå kan du se, har vi litt mer peiling på hvem skal vi lytte til, hvor skal vi lytte, altså hvilken informasjon skal vi liksom hente inn, og da, vi får jo med oss litt mer nyheter og litt forskjellige ting i dag som gjør at vi lettere er forberedt enn vi var da. Ja. Så det var, vi var veldig ferske, for å si det sånn. Det var vi. Ja. De to siste kveldene når vi har hatt sendinger herfra, så har vi hatt to ungdommer her, eller unge studenter her, som vi har pratet med. Og dette er to jenter som nå skal være volontører her hos dere. Ja. Hva venter de andre som kommer? Ja, det venter en hverdag der man lever i fellesskap. Man har jo et hus oppe på det ene sykehuset, der vi disponerer et hus, og der skal de bo. Så det er da oppredde senger og kjøleskap og fylt opp av mat og gjort rent og stelt. Og så blir de kjørt hver dag til det andre sykehuset, der de skal være med og praktisk arbeid. Det skal beises noe hus, takrenner skal renskes, det skal jobbes i hage, og når ettermiddager og kvelder kommer, så er det jo da å kunne besøke Jerusalem, for det sykehuset de bor på, det er bare en kort avstand inn til byen. Så da er det fint å bli kjent med byen og Jerusalem når alle turistene har reist hjem. Det ikke er så mye trykk. Her har du den vanlige jøde som går i gatene, det vanlige folket, familiene. Du blir kjent liksom med ja, du vet jo hvem som jobber på den butikken som du da begynner å gå og handle hver dag. Du blir på hils med dem du jobber med. Alle som jobber på sykehuset, gartnere, elektrikere, rørleggere. Fantastiske mye folk, og det å få bli kjent med det jødiske folket er vel det som er gullet i det vi holder på med. Det er jo mange som drømmer om et lengre opphold i Israel, og så har de kanskje ikke så lett for å finne ut hvordan det der kan gå til, det kan være kostbart og så videre, men det å jobbe som volontør, det er jo en mulighet som mange har, og en dør som er åpen, og da ligger det godt til rette. Hva sier dere til folk som tenker på det? De kunne tenke seg å ha litt lengre tid i Israel. Ja, søk til oss. Vi betaler reisen ned om du er 3 måneder eller mer, og her har du da kost og logi.
og få lov å kjenne på en helt annet liv enn det å være turist. For du kommer inn på folket, du kommer inn på livet, kulturen, på en helt annen måte enn du ellers ville gjøre. Vi har turer som vi drar på rundt omkring, så de får også være med og se landet også litt på en annen måte. For vi drar gjerne ikke til disse her veldig sånn turiststedene, men der jødene gjerne drar, som kanskje turister ikke ellers ville reise til. Så de får oppleve landet på en helt annen måte, og så er det et veldig godt fellesskap. Så jeg vil anbefale å ta en sabbatperiode, 3 måneder eller litt mer. Vi har hatt unge folk, ektepar, som har vært her, og som har bestemt seg for at det første perioden som ektepar, så ville de ha det her nede i Israel. Og det, de var nesten et år her nede. 7 måneder, var det ikke? Jo, ja. 7 måneder. Og hva er det, hva er hjertet i engasjementet som dere har? Hjertet er å nå mennesker. Og som jeg sa, gjøre livet deres lettere. For det er så mange som bærer på tunge ting. Mm. Og det å kunne se mennesker komme ut av skallet, få en bedre hverdag, det er noe av det beste jeg ser. Det er noe av det beste jeg ser. Og jeg har fått så mange ganger se det blant unge folk som har vært helt knust. Men en periode nede på sykehuset, og så kommer smilet frem igjen. De kommer gjennom håret, for håret har gjerne vært et dekke for å ikke møte mennesker og møte face to face. Men de, etter en stund så kommer ansiktet frem, og så kommer smilet på. Det er fantastisk. Det er bare helt makeløst. Ja, og for deg, Eileen? Ja, det er et eventyr. Mm. Jeg har bare lyst til å si til som alle som ser på at det, du kan komme ned og få oppleve et lite eventyr. For det er akkurat det det er. Fellesskapet med å kunne nå andre mennesker, se landet. Og så, ja, som du sier, det koster faktisk ingenting om det du ønsker å være fra 3 måneder og lengre. Der ligger alt til rette. Men klart, du må kunne klare å jobbe noen timer da. For det at vi betaler, er jo at vi ønsker å ha litt arbeidskraft tilbake. Og vi trenger jo veldig sårt. Er det noen hendi der ute? Damer og menn, hvor er dere hen? Dere som kan snekre, som vet at dere kan montere kjøkkenet dere selv. Dere bygger deres egne terrasser. Dere får opp en garasje i hagen. Dere har kanskje ikke fagbrev, men dere vet med dere selv, men dette kan jeg jo. Jeg gjør det hjemme hos meg selv. Klarer du å gjøre det hjemme hos deg selv, så er det mer enn bra nok her nede også, under kyldig veiledning av Frode. Og hvis de ikke kan noen ting, men har et villig hjerte, for jeg bruker å si så her. Det går ikke an å trene et hjerte til å bli et villig hjerte. Men har du et villig hjerte, da kan vi trene opp folk til å gjøre det praktiske. Så fint. Tusen takk til dere for at dere ville komme her i studio. Fastboende nordmenn i Israel. Spennende og eksotisk.